Det finnes en plass i et åpent rom. Det finnes en stol i vårt kontor som føles tom. Et program, Zapp Interface. Og vi har landet steds i det tregeste heis. Da er det deg som vi vil ha til å videreutvikle kompetansen som vi har i huset, så vi timer ut det beste av hverandre. Det blir bra. Det finnes en stor, og den står tomt.